yourself be free. Helt krise. Halloisen, folkens, og velkommen tilbake til Markus julekalender her på Markus Enere sin kanal. I dag er det 8. desember, og i dag tenkte jeg at jeg skulle drikke denne på fortest mulig tid uten å brekke meg. Nei, jeg hadde ikke tenkt det. Det får bli en annen gang. Jeg hadde tenkt til at i dag skal jeg kjøre på med flakskalender og ja, den lille her. For å se om jeg klarer å bli millionær. Jeg har egentlig ikke så store forhåpninger om det. Når jeg var liten så hadde jeg sykt flaks på alt av flakslodd og lotto og alt mulig sånn. Jeg vant hele tiden konkurranser, vant ting i hytt og pinne. Men nå vinner jeg ikke en jævla dritt. Men i dag, den dag, så skal det snu, for i dag skal jeg bli millionær. Og så, jeg har prøvd det her en gang før, og da gikk det ikke. Altså, jeg fant ikke 1-eren, 2-eren, 3-eren, 4-eren, så jeg bare driter i det. Og så skraper jeg liksom, jeg begynner på 23 her oppe, og så skraper jeg meg nedover. Ok, her vant jeg ingenting, men jeg fikk, er det en hekk, eller snøkrystall, eller et eller annet? Ja, i hvert fall. Jeg kan lukte millionen her, altså, folkens. Ok, da fikk jeg en krans, ok. Ingenting til nå, skal vi se. Sukkertøystang, jeg kjøper en sånn her hver jul, men jeg har en privat som jeg har liksom, som jeg virkelig følger, og så... Så jeg føler meg egentlig litt slem som gjør det her. Ok, ingen gevinst nå heller, men nå fikk jeg en julekule. Ok, en bjelle. Og der fikk jeg enda en julekule, ok. Altså med tanke på beløp da, så går jo ikke det her veldig bra, for jeg har ikke vinnet noe til nå, men jeg har to julekuler. Eller sånn der man henger på juletreet. Gud vet hvor mange man må ha for å vinne en premie. Da tar vi nummer 19. Og vi fikk enda en julekule, yes. Nummer 3, kjøra på 500 hadde vært deilig å få. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Neida, ingenting. Men vi fikk en busk til. Superdupert. Nummer 11, 11 er lykketallet mitt. Men det har aldri bringt lykke før. Og jeg vant ingenting. Men jeg fikk en julekule. Jeg tror jeg satser på de julekulene. Nummer 2, der fikk jeg en gave. Ja, ja. Og så tar vi selveste julaften. Kom igjen, da ligger noe her. Ja, få 100 000 her, vær så snill. Oi, da trodde jeg faktisk jeg vant. Neida, enda en gave. Ok, nummer 17. Der fikk vi en stjerne. Ja vel, det har vi ikke fått til nå, men det er kanskje bra det også. Nummer 9. Der fikk jeg nok en krans. Det har jeg en av fra før. 13, ulykkestall. Kom igjen da. Faen, ass. Til nå har jeg skrapet over halvparten, og jeg har ikke vinn igjen dritt. Så vi får satse på de symbolene. Nå tar vi 1. desember. Kom igjen, jeg vinn 10 kroner. Neida. Bjelle, superdupert. Nå skal jeg veldig gjerne hoppe ned til nummer 20. Den har jeg jævlig god feeling på. Oi, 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 oi. Men jeg fikk enda en julekule. Jeg fikk enda en busk. Da har jeg 1, 2, eller hva det er, snøkrystall, busk, jeg vet ikke hva det er. 3 stykker, ok. Nummer 4 er en stjerne. Nummer 18 er julekule, jippie. Nummer 14 er selveste nissefar. Nummer 15 og julekule. Hvor mange må jeg ha da? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, og jeg må ha... 9 for å vinne 10.000. Ok, da må jeg ha 2 til. Faen, altså. Nissefar. Så kommer det en snømann. Så kommer det sikkert en julekule her. Nei, det gjorde det ikke. Ok, oi, shit. Ja, jeg vant ikke en dritt. Ok. 50 kroner rett i dag, som jeg kunne brukt på noe annet. Men ja, jeg har den her igjen da. Jeg vet ikke hvordan det fungerer, men jeg tror det er 3 på rad. Eller sånn 3 like. Skrap her. Det ser ut som det er. Og jeg vant ikke en jævla dritt. Altså, jeg skjønner ikke. Flakslås spiller ikke på lag med meg. Se her, ingenting. Oi. Ingenting.
God jul og jævla godt nyttår. Ja, det var videoen, folkens. Jeg håper dere likte den, selv om jeg ikke vant en jævla dritt. Jeg håper at den var skikkelig nervepirrende, og at dere kanskje syntes det var litt spennende med tanke på de der julekulene. Tusen takk for at du så på, så snakkes vi i morgen. Bam.